Da var det jaggu meg nytt fiskeår. Og vi er kommet til 27. februar, er det vel? 28. er det blitt i dag. 28. februar. Fått noen meldinger på Instagrammen om jeg har sluttet med filmene mine. Og at de savnet at jeg lagde noe da. Det er jo, som jeg sa før vinteren, så er det rolige perioder i de vintermånedene der. Men nå har vi kommet til, så å si, mars. Og da pleier vi å begynne året her på Haus. Eller i Haus, er det vel de sier. På Osterøy. Dette er brakkvann. Kjem ferskvann derifra. Og så kjem det saltvann der borte i hinnenden. Så blir det brakkvann inni her da. Sjøørret, stor torsk. Da så er det en håper på å få her. Og klokka er nå blitt 4:05. Så vi har egentlig ingen tid å miste. Det er mørkt i 6:30-7 tida. Så det er bare å gå i gang. Jeg tenker vi skal prøve å kaste litt nå fra land først, og så går vi ut i packraft etter hvert. Nå har jeg jo fisket her et par episoder før, så jeg sier ikke så mye mer om plassen. Da kan dere heller se tidligere episoder. Og så er det opplett nå, men det er meldt regn og mye mer vind etter hvert. Så det er da jeg er litt spent på nå. Om det holder seg. Hvis det blir for mye vind, så gidder jeg ikke ut i packraft, men jeg har jo veldig lyst til å komme meg ut til denne øya her ute. Det går ikke an å gå ut der via land, for da blir bøndene forbannet. Så da får vi heller bruke båten da. Kan det ikke si noe. Samme leken hvert år. Ok, 10 gram smøresild begynner vi med. Kaster vi litt fra land i starten som sagt, og så får vi se om vi får ut i båt etter hvert. Jeg har ingen tid å miste. 2 timer, 2,5 timer effektiv fisketid, og så kan det hende vi må slå det sammen med en annen tur. Vi får se. Da begynner vi. Andra kastet.
helt inne i Mørebakken. Flott kjøret. Andre kast. Det første kastet jeg jo i motvind, så... Basically første kast, egentlig. Ja, jeg må ta stuken av deg her. Første kastet, det lover bra. Kjekt om jeg filmer episode også. Så da er det bare å fortsette. Fisker litt langs Marebakken her, men jeg har jo egentlig lyst ut i båt. Men hvis de er bitevillige, så er det jo egentlig bare å kjøre på. Sveiver litt rolig inn, fordi de er litt treige. Spinstopp, viktig. Så må da få meg prøve igjen. Bytter scene snart, skjønner jeg. Fisker meg rett over Marebakken. Men nå kan det jo hende med å ha skremt fisken litt vekk derifra da, så vi skulle vel forflytte oss litt gjerne. Nå kommer stor torsk inn på grunnen her. Vi har jakt etter mat. Litt roligere vindforhold innveien nå, så da prøver vi nett her før vi forflytter oss. Nei. Jeg tror vi får flytte oss litt bort her, og så fisker vi av litt... ...på land først, før vi går ut i båten. Så vet vi jo at tiden går jæklig fort. Så heller ikke fiske alt for lenge på land før vi hiver oss i båten, for... ...når du har båt, så kommer du til andre plasser som er... Ikke mulig å komme til fra andre, altså til fots da. Her ser dere kanskje litt av Marebakken. Jeg vet ikke hvor godt frem det kommer, men det var her en plass. Da cirka sjøretten sto helt inn på grunnen. Så får vi prøve litt her kanskje. Her skulle en jo hatt vadebukser egentlig da, men... Nå har jeg jo som sagt båt. Vi må se om det er noe der borte da. Rett ut for Marebakken igjen. Må sveve litt fortere, for det er ganske grunt her. Nei, ikke på første kast her heller, så vi får bare fiske litt bortover. Så tar jeg og filmer litt igjen hvis det hugger på noe før vi går ut i båten. Da har vi fisket av Marebakken der bak litt. Men så kommer det et lite sånn, pittelite, en liten bekk inn i vattnet her, så vi skal prøve å kaste litt der. Snike oss ned, og så er det tid for båt. Thank you.
Sånn, da får vi se hvor lenge det er mulig å være ute i båt før vinden og... Ja, regnet går nå fint, men vinden er varme. Hvis det blir mye vind, så blir det drit. Men enn så lenge så er det ok. Så skal vi jo egentlig til øye her, rett frem, men... Kastet litt inn mot Marabakken her borte først, tenkte jeg. Men så kommer vi jo til å drive ganske fort tilbake her, så... Det er vel egentlig bare om vi gjør å komme seg bort på øyet. Sånn sett, men... Må ta noen kast på veien. Nei, det var ikke mye vits i. Fjæra går med vind. Sterke vindkast. Så bare dra båten tilbake, så det er egentlig bare om å gjøre å bruke båten til forflytning i dag. Og da spesielt ute øyet her. Så dorger vi på vei ut her, så i beste fall så biter på noe, men nå er vi nå snart der. Her borte har jeg alltid truet, spesielt da det er høyvann. Så jeg har en god feeling på at det blir fisk her borte ganske fort, forhåpentligvis. Mest sannsynlig så biter jo meg en gang hvis det er noe her. Så vi får se, det blir spennende. Her borte er det... Fin leopardbunn og... Marabakke litt lengre ute. En plass der vattnet blir godt varmet opp. Nå er det litt mildere vær da, litt lengre ut på året selvfølgelig, men en giftig plass. Så nå skal jeg bare legge fra meg båten her. Legge en stein opp hvis ikke den fyker gårde. Og så beveger meg rolig bortover her. Bort der og så. Mellom her. Her tror jeg. Sånn, da fikk ikke den av gårde i hvert fall. Let's go. Her inne så pleier jeg å begynne innerst. Helt inn i hukket, og så... Der borte. Så jeg å gå litt opp etter bakkene her, så ikke du skremmer den eventuelle fisken som står inn på grunnen her. I aller beste fall så skremmer du den ikke. Det hjelper i hvert fall på å ikke gå helt ned til vattnet da. Så nå skal jeg straks sette opp fram med kamera her, og så får vi se om jeg er like heldig her. På første kast eller andre, eventuelt. Alt er like spennende. Bedre her borte. Norsk, ja. Ja. Nei, du, jeg vet at du kan være skilt der, men du er på innmørsk hos oss. Ja, jeg har båt, jeg. Ja, jeg så det, men det hjelper ikke, du er fortsatt på innmørsk. Du hjelper båten ut på, men
Vi har spørsmål om hvordan vi fisker her. Det er mange, for vi er bare helt konsekvent på at vi ikke har til våre egne. Det har vært ikke lenge da. Kom bonden og var forbannet på at det er så store problemer med fiskere som går her. Innmark. Jeg skjønner det hvis de går inn på eiendommene der borte, men at jeg padler over her og nett står her. Og så padler tilbake. Det er noe meg da. Jeg skjønner jo de som går inn på dyrka mark og dette her, så reglene må vel være like for alle. Jeg skjønner det, men... ja. Det finnes vel verre forbrytelser. Så lenge du har båt, så tenker jeg da må det være greit. For ut på øyet her, så er det ingenting som skjer. Men der inne er det dyrka mark for... ja. Det, da er det litt annerledes. Da skjønner jeg det, men... nei, vi får komme oss ut på igjen før han kommer springende etter meg med hunden her. Så da er jo spørsmålet hva vi gjør da. Nå blæser det jo ganske bra her, så... da er jeg avhengig av å henge meg fast i et eller annet for å ligge i ro, men... nei, jeg får tenke litt. Nå ble det jo bare tull. Ok, da har vi ly av bonden. Vi kan altså ikke stå der og fiske, men vi kan jo ligge her og fiske. Kanskje vi skal gå inn der før vi drar av gårde her. Nå skremmer vi jo all fisken på veien. Nå kommer det sånne vindkast igjen. Nå blir det bare padlene i ro. Beveger deg ikke. Kunne bare forstått der vel. Fatter ikke at det der er så forbannet stort problem. I hvert fall ikke når du kommer i båt. Helt håpløst. Da har vi altså lagt oss her. Og 10 meter lenger inne så kan vi ikke stå og fiske. Men her kan vi ligge. Her kan han ikke si noe. Nå er jeg på vattnet. Faen heller. Jeg skal skremt vekk alle fiskene jeg kunne fått opp. Krist litt myggen her. Jeg skal nok klare å lure en fisk selv om han knotten kom. Men igjen, altså jeg sier det, jeg skjønner det hvis det er på at de går på dyrka mark og jordet og alt mulig sånn. Og det er jo skilter der borte også, så det er helt greit. Men jeg fatter ikke problemet når du kommer i båt. For da gjør du faktisk ingen verdens ting galt. Jeg skjønner at det må være like regler, det er helt greit det også, men... jeg har ikke gått forbi noe skilt, for å si det sånn. Jeg har padlet meg ut og stått i noe steinrøyse. Nei, nok om da. Vi får satse på at vi ikke har skremt vekk alle fisken her nå, da. Det er jo... egentlig en av de bedre spottene vi er på nå. Men nå har vi padlet i motvind og alt mulig for å bare komme nett bort her, så... da har det jo vært mye liv og røre i vattnet. Som sikkert har skremt den litt. Kanskje det er en torsk her eller noe hvis vi er heldige? Nei. Følte jeg ikke helt med her. Nå går jeg her igjen, Bolle. Det er ikke lett nok akkurat å være her nå. Voldsomme vindkast. Det er egentlig bare om å gjøre å komme seg på land igjen, tror jeg. Vinden skal jo ikke avta heller, den skal vel bare bli verre. Må i så fall finne sånne rolige plasser som jeg var på, men... ja.
i enden av vattnet eller det. Får ikke fisk nå med dette tullet her. Må finne på noe lurt. Nesten som det gjør hvert år, første tur, blåst opp noe helt innst i steike meg. Så nå er det bare om å gjøre å komme seg på land før hov og alt fer går med vind her. Da fer vi inn i denne viken her. Og så blir resten av turen på fra land. Det er bare rot. Blåste opp noe helt vanvittig, så nå står jeg helt inntil et nøst her, bare for at lyden ikke skal bli helt fokka. Men jeg tar på en litt tyngre sluk. Muligens en stingsille eller et eller annet drit, bare for å få kastelengde og komme meg ut i vannet, rett og slett. Og så prøver vi litt til. Men hvis det fortsetter sånn som dette her, så er det ikke noe å... Da er det bare å gi seg, for det... Nå blåste det såpass opp og ble bare rot på denne turen at... Det får bli en mini-episode. Men vi får prøve litt til. Nå har vi kommet oss inn i bilen. Ferdig. Klokka er 6:15. Det var vel 4:05, tror jeg vi begynte. Så 2 timer og 10 minutter ble dette her da. En forholdsvis liten
tur som kunne blitt bra, altså det. Det ble jo en kjørett helt i starten og en helt på slutten. Egentlig første kastet og siste kastet. Da kom det noen og lurte på. Så da redda jeg jo litt turen denne siste nå, da den var jo fin. Men nå blåser det så felt og har gjort det lenge at egentlig så er det bare da at jeg er seig som gjør at jeg er her ennå, for ingen andre hadde stått og fisket i dette været her, men det er ikke noe fiskevær nå, det er sikkert 17 meter i sekunde her nå. Helt, ja. Men anyways, det ble nå en liten minifilm, vil jeg tro dette her. Første episode i 2024 da. Så blir det nok litt flere utover året, både i fjordfiske og bli med på hele turen. Året begynner som regel med sjøørretfiske, og da ofte på, eller i haus. På Osterøy utenfor Bergen, så sånn ble det i år også. Og som vanlig så åpnet året med kraftig vind. Det slår aldri feil, det begynner rolig og så blåser det seg opp og ja. Men alt i alt er jeg nå egentlig fornøyd. 2 timer fisking og 2 fine sjøørretter. Det får være en ok start på året. Så håper dere likte å være med, selv om det ble litt sånn rotete og knotete og nå letter snart bilen her. Det er helt ville vindkast. Ja, anyways, takk for at dere så på. Så snakkes vi på neste tur, når den blir. Vi får se hvor tid det blir. Ha da! Hold on, live inside me, leave me on my way. Hold on, live inside me, leave me on my way, lead me on my way.